Per, det er en stund siden du har møtt Molde, og dermed også en stund siden du har slått Molde, men hvordan kjennes det her i gang? Nei, det er alltid godt og deilig å slå Molde, og spesielt på hjemmebane, og spesielt mot Molde, som du sier, det er noe ekstra med det. Den som har vært med lenge i Rosenborg, og ja, vet litt historien, så det smaker det best når vi slår Molde på hjemmebane. Si litt om viktigheten av det i den konteksten, og at vi har fire strake tap før vi vinner mot Mjøndalen, og nå har vi våre andre strake seier. Nei, så klart det er viktig for guttene, det er viktig for oss selv også. Vi har fortsatt noe å spille om, så det er litt opp til andre, men vi gjorde i hvert fall jobben selv, og det var ekstra godt å få en seier til i dag. Ta oss gjennom de 90 minutterne på her. Nei, da må vi stå her lenge, tror jeg. Nei, altså klart, vi startet bra, føler jeg. Vi visste at Molde var kjapp på topp. De kjører kontringa full fart, og det så vi tidlig i kampen, at det kom til å bli oppskriften til dem. Jeg synes at vi klarte å ligge bra og vinne ballene, og vinne andre ballene som kom. Og dem bak der var kjempegode og tok unna det meste, så da var det enklere for oss foran. Og for egen del, hva er det beste kampen du har spilt siden du kom tilbake til Rosenborg? Det var jo lavende ganske mange kilometer ut på banen. Ja, det blir mye løping, spesielt mot to lag, sånn lag som er sånn som Molde, som har mye folk og kjører mye folk fremover. Så da må du følge med og telle opp og prøve å følge opp og prøve å gjøre den avgjørende, ta med avgjørende og rette avgjørelsene på rett, rett tid. Og det er ikke like lett, men det var veldig enkelt når du har to bak som prater og som er... Det er ikke store rom, så da er det enklere for meg. Og bonus i dag også, som i forrige gang, er assist, og burde kanskje ha to også? Ja, burde ha det en til, tror jeg. Jeg synes i hvert fall det var nesten klarere enn de andre. Så det var... Neida, men vi skal være fornøyde med tre poeng uansett. Hvordan var stemningen i garderoben etterpå? Nei, det var ganske bra. Det var ganske bra. Så det har vært tungt noen uker nå, så det å få en liten opptur nå på slutten, det er viktig for guttene, og viktig for alle sammen som er med i gruppa her. Det er viktig for dere også, og viktig for alle, tror jeg. Til slutt, da, resultatene i de andre kampene i dag har gått våres vei, som gjør at vi med seier i siste serierunde klarer fjerdeplassen og kanskje kan kite oss en tredjeplass. Hvor viktig er det å ha det i egne hender? Nei, det er jo kjempebra. Nå har jeg følt meg mye, du vet jo mer enn meg, så det høres jo veldig bra ut. Da har vi fortsatt en kamp og en matchball igjen, men fortsatt litt avhengig av hverandre andre, dessverre. Men vi gleder oss. Da har vi en uke igjen der vi skal gønne på trening, og så skal vi ned til Sandefjord.